snutta i kaffekakehuset. Men jeg vet ikke hva jeg tenkte, Roger. At om dere og Thea kjenner helgen, da. Vi skal spare kaffekakehuset til Roger, og så kan dere få Beatrice til å Silje. Og så kan dere få knuse kaffekakehuset. Hæ? Hva synes du om det? Nå blir det høl i... Nå blir det så... Dina?